miljøet i Q4 e-tron er oversiktlig. Tar vi for oss døren, så har vi manuell åpning og lukking av låsene. Har du elektriske seter med minne, så har du to minneknapper og en Z-knapp. Her kan du lagre posisjonen på setet ved å trykke på Z først og 1 eller 2 etterpå. Videre lenger ned har du justering for speilene. Det er en vribryter. Vri til hvilket speil du vil justere, og bruk joysticken som en bryter. Her kan du også slå på speilvarme. Du kan også slå inn speilene ved å vri til den funksjonen. Vindusheisen og barnesikring følger på knappene bak. Nederst i døren har du knappen for elektriske bakluken. Det betyr at du kan åpne bakluken innenfra bilen ved å trykke på knappen. Du kan også lukke bakluken ved at du har på tenningen og holder inne knappen. Videre inn i kupéen på Q4. Lysbryteren har du på venstre side en autofunksjon, eller så kan du manuelt sette på kjørelys eller skru av kjørelysene. Avhengig av utstyret på bilen har du også tåkelys både foran og bak. For å justere rattet setter jeg meg godt til rette, trekker ned spaken og justerer både i høyde- og lengderetning. Jeg låser ved å trekke opp. Setejusteringen på denne bilen er manuell. Her kan jeg jekke meg opp. Under høyrebeinet har jeg spaken for å trekke meg frem eller tilbake. Få en god vinkel i albuene, da har du riktig kjøreposisjon. Bak rattet har vi noen spaker. Nederst til venstre har jeg bryteren for den adaptive cruisekontrollen på denne bilen. I bakre posisjon så er cruisekontrollen deaktivert. Jeg trekker den til meg, da er den klar til bruk. Jeg lagrer ønsket hastighet ved å trykke på enden av bryteren, og jeg kan øke hastigheten og senke hastigheten ved å ta bryteren opp eller ned. For å justere avstanden på den adaptive cruisekontrollen, så bruker jeg pluss- og minus-hendelen, der det står distance. Pluss og minus for å øke og redusere avstanden til bilen foran. Spaken over. Den er på blinklys. Veldig enkel å bruke. Opp og ned til høyre og venstre. Ved å trekke til deg bryteren har du et lyshorn. Sett på fjernlysene ved å dytte den fra deg. Har du fjernlysassistent eller matrix LED, så vil dette gå automatisk når du ser auto i føremiljøet. På enden av lysbryteren har du av- og på-knappen for den aktive leneassisten eller kjørefeltvarslingen. For å deaktivere den, trykk inne i 3 sekunder, slik at du ser at de grønne linjene og symbolet blir borte i kokpitten. På høyre side, bak rattet, har jeg betjeningen av vindusviskerne. Der er flere funksjoner, det står godt forklart med tegn og skrift på siden. Jeg har auto, som er et hakk opp. Jeg har én gang hvis jeg tar den ned. Og videre oppover så har du faste intervaller og en fast hastighet hvis du ønsker det. Du kan også justere følsomheten på regnsensoren ved å vri på hendelen på midten. For bakruten, dytt fra deg. Da går den, og du har satt den på. Trekk den til deg for å skru av. For å spyle bakruten, hold hendelen bakover. Bak rattet, på høyre og venstre side, har vi padlene for regenerering. Her kan jeg øke og redusere styrken i regenerering, altså hvor mye bilen lader. Her kan du også sette en automatisk funksjon i bilens innstillinger, hvis du ønsker det. Da vil bilen selv velge hvor mye den skal regenerere, avhengig av om du har en bil foran deg, eller hvor fort du kjører i forhold til fartsgrensen. En fin funksjonalitet på Q4 e-tron er at du slipper å trykke på start- eller stopp-knappen for å kjøre. Sett deg inn i bilen i førersetet, trykk på pedalen, husk selvfølgelig sikkerhetsbeltet. Du kan da sette bilen i gir og kjøre. Dette gjør du uten å trykke på start- og stopp-knappen. Når du skal parkere, trykk på P og gå ut av bilen. Da vil bilen selv skru seg av når du har forlatt bilen. Når du skal kjøre av gårde med bilen, kan du selv velge på girvelgeren D eller B-modus. D er vanlig drive. Her kan du selv velge rekuperasjon bak på rattet med pluss og minus, slik som vi snakket om i stad. Ellers kan du aktivere den automatiske funksjonen som følger bilene foran osv. Når du ved girvelgeren velger modus B, vil bilen oppføre seg mer som en enpedalskjøring. Det betyr, går du av gassen, vil automatisk bilen regenerere for å tilføre strøm tilbake på batteriet. På rattet i Q4 betjener vi den digitale cockpiten foran oss. Den er både touch, men også knapper. Øverst har vi en meny.
Her kan du bla deg frem og tilbake med høyre og venstre pil på rattet. Du kan også swipe hvis du ønsker det med touch-funksjonaliteten. Når du er inne i en meny, så beveger du deg opp og ned enten ved å klikke på knappene opp og ned, eller du swiper ved å dra. View-knappen på venstre side velger størrelsen på klokkene. Stor visning eller progressiv visning. Da får du se mer av hva du har valgt i kjørecomputeren bak. Ved for eksempel kart vil du ha større bilde av kartet ved denne visningen. Trykk på view og få større klokker. På høyre side av rattet har du noen få knapper. Du har varme i rattet som du kan skru av og på. Du har en hurtigknapp som du selv kan velge hva skal være i MMI-systemet. Her kan du for eksempel skifte mellom nattmodus eller dagmodus på navigasjonskartet, eller du kan skifte mellom radio og media eller aktivere parkeringssystemet. Du kan også øke og senke volumet på mediet. Det kan du også bruke en touch-funksjon til. Dra og swipe. Når du er på medier, eventuelt radiostasjoner, kan du enkelt bytte mellom sanger ved å trykke neste eller tilbake.